Ja, da gjør vi det. Boken heter For et liv uten utropstegn. Det er et liv, og jeg skriver jo på en måte om folk jeg har møtt og situasjoner i livet, og mye om teater. Teater er jo også et liv, liv på scenen, et speil av livet. Jeg har blitt oppfordret veldig mye til å skrive, for jeg har jo levd lenge og opplevd teater i mange år. Helt fra jeg debuterte her på teatret som 7-åring i 1933, liksom, så har jeg jo, husker jo noe da. Litt grann. Og tenkte kanskje det kunne være underholdende da. Jeg vil underholde og fortelle om hvordan en skuespiller bruker livet sitt i teatret. Jeg tror at er du skuespiller sånn som jeg er da, så er jeg på en måte, det er akkurat som kontakten med publikum og den energien som publikum gir deg. Det gir deg på en måte kraft, livskraft, energi, lyst. Du får lyst til å leve, du får lyst til å jobbe. Det er jo et rart yrke da, å drive og spille andre mennesker for andre. Så jeg synes jeg har vært heldig med livet, ja. Det må jeg si. Heldig. Opplevd mye. Truffet morsomme, spennende mennesker og forsøker å formidle det da. Forsøker å underholde.